Harald Strand har gjort en avtale med en gammel studiekompis, Tor Arne, som tilfeldigvis er i Torrevieja for å feire sin mors 70-årsdag. Sammen med kjæresten Marianne, så er han på byen for å treffe disse to gamle studiekompisene fra Bergen. Og Tor Arne har nettopp spurt, ikke uten sarkasme, om Harald får brukt Ibsen-kompetansen sin på Costa Blanca. Det lå noe under. Uten å svare spurte jeg hvordan det hadde gått med vår felles forfattervenn Sonja Henriksen og den tredje romanen henne. Skulle ikke den komme nå? Jeg hadde lest de to andre med interesse, og Marianne nikket og var enig. Hun likte denne også, men Tor Arne dro på det. Han skal alltid ha en ekstra mening om alt. Den er ok, sa han, men personlig har jeg et stort og bankende hjerte for underdog-litteratur. Hva var nå dette? Et stort og bankende hjerte for underdog-litteratur? Var det en litterær kvalitet, dette? Eller hadde det noe med Tor Arne å gjøre? At han var i stand til å gjenkjenne det underdog-aktige, i motsetning til flertall av folk? Er denne evnen til gjenkjenning kanskje en kvalitet ved Tor Arne? For hvis alle andre også hadde hatt slike bankende hjerte for underdog-litteratur, så hadde den blitt mainstream, eller hvordan henger dette sammen? Jeg ble varm i hodet av irritasjon. Jeg var susen av alt øl, og jeg så rett på Marianne. Og du da? Banket hjertet ditt like hardt for underdog-litteraturen, sa jeg. Det for en lett rød farge over ansiktet henne. Det var veldig kledelig. I den holde hodet bakover og lo en forløsende latter. Og i den kortvarige fellesskapen som oppstod mellom meg og Marianne, var det en øyeblikk ikke plass til Tor Arne. Han merket det og ble stresset. Han spurte hvordan det gikk med kjærleiken, om jeg hadde treffet noen her nede, kanskje? Jeg forstod at han sa det på spøk, så da kunne han få en spøk til svar. Ja, takk som spør, jeg har faktisk treffet noen her nede. Og når jeg nå først hadde sagt A, så fikk jeg nesten bare si B også. Jeg fortalte at hun heter Ellis, at hun jobber som eiendomsmekler. Hun jobber dag og natt, sa jeg, så hun kunne dessverre ikke bli med i kveld. Så du kommer kanskje ikke hjem med det første da, sa Tor Arne. Jeg trekte på skuldrene, og jeg kunne se at Tor Arne nesten ikke kunne vente med å gripe etter mobilen og spre nyheten via SMS til Norge. Nei, kanskje jeg blir, sa jeg, og la begge armene bak hodet. Kanskje jeg skal slå meg til ro her, få meg en liten eller to og se hva som skjer. Jeg blunket til Marianne da jeg sa det, og igjen så for det en lett rødfarge over ansiktet henne. Men faen, mann, hva skjedde med London, Paris og New York? Når du først skal emigrere, så emigrerer du til Torrevieja, ropte Tor Arne. Ja, er det så oppsiktsvekkende? Folk har da emigrert hit før, sa jeg rolig. Det fikk Tor Arne til å le en hysterisk latter. Ja, nettopp. Nettopp hva? Er ikke Torrevieja underdog-aktig nok for deg? Jeg gikk på toalettet før han rakk å svare. For en patetisk karakter, og det var flere slike der han kom fra. Folk som var så fulle av angst for å like noe som mer enn 10 andre personer også liker. Og jo mindre ting var, musikk, litteratur, kunst, jo større skulle de ha det til å være. Så ikke Tor Arne sin egen konformitet? Og var det rart at jeg ikke hadde heimlengsel? Takk for meg.